20. april er det nasjonal aksjonsdag mot EUs fjerde energimarkedspakke, eller ren energimarkedspakke, som tilhengerne kaller den for når de vil grønnvaske pakken. Men det er det samme som før. Det er høyrepolitikk, det er markedsretting av kraftpolitikken vår. Det begrenser vår politiske handlingsfrihet, både til å sette priser, bestemme prissoner og hvor stor kapasitet det skal være på utenlandskablene. Dette vi Rødt sterkt imot. Vi mobiliserte mot tredje markedspakke og ACER i sin tid. Dessverre så tapte vi fordi Stortinget rotet det til. Arbeiderpartiet ga etter for høyredreining. Det må ikke skje igjen. Derfor er det så viktig at når den pakken kommer på bordet, så skal Rødt være med på Stortinget og stoppe fjerde energimarkedspakke. Gå ut i gatene, mobilisere, sånn at regjeringen ikke kan si ja til fjerde energimarkedspakke.